Har du møtt Calle Hellevang? Norges mest skjulte kameramann. Ja, Gud hadde lagt en plan for han. Skjult kameramann. Vil du være med en tur til Calle? Calle, Calle, vil ha gått allerede an. I Calle skal det verden av befolkningstallet. Rik og berømt, stort fenomen. Calle skal det være. Kukku, enveisbillett til kukku. Calle skal det være. Jeg har en autoimmunsykdom som jeg holder i sjakk med kortison. Kukku,